men jeg snakket ikke om så lange. Det var noe av et post på noe sted. Vi har lån med den i høyde som er... Ja, jeg tenkte vi sette litt sånn over mennesker, for det kjærlighet på mennesker. Det går jo noe sikkert sammen i Sito i Madrid, men det er.